BKK utfører mange tiltak for å ivareta det biologiske mangfoldet i regulerte vassdrag. Og selskapet får stadig mer kunnskap om hvordan dette kan gjøres på en best mulig måte. Det er viktig å sikre en tilfredsstillende vassføring i elveleie. Bygging av terskler er et døme på hvordan vassspegelen kan bevares selv med lite vassføring. BKK samarbeider tett med forskningsmiljø og flere lokale jakt- og fiskerlag for å høste kunnskap og gjennomføre tiltak som sikrer gode levevilkår for fisken. Entusiaster i fiskerlaget er med å sette ut fisk og rogn. På gyteplassene blir det lagt ut sand og steiner som fiskerne kan gjemme seg bak. BKK har bygd laksetrapper for at laks og aure skal kunne gå opp i vassdraget. Selskapet registrerer også sentrale data som forskningsmiljøet etterspør, mellom annet tallet på fisk som går opp trappene, og temperatur og vassføring i elva. Ved all kraftutbygging blir tiltak for å ta vare på flora og fauna nøye utgreid på førehand, og tilpasset det enkelte vassdraget.